Har du lyst til å skrive bedre? Gjør som forfatter Julia Quinn. Julia Quinn har skrevet den populære bokserien Familien Bridgerton, som også er blitt en Netflix-serie, med historiske romaner som har høyt tempo og der det skjer mye. Den første boka, En hemmelig allianse, handler i begynnelsen om en hertug som ønsker seg barn, og nå er kona gravid igjen, og forfatteren beskriver hans reaksjoner på dette. Jeg skal lese litt fra den første boka. Han hadde sett sine kamerater avle arving etter arving. Noen hadde måttet lide seg gjennom et par døtre. Etter en rekvallenstid på et halvt år åpnet hun døren mellom soverommene, og så gjenopptok hertugen sin streben etter en sønn. Da hertuginnens skrik ble høyere og hyppigere, trengte hertugen seg inn i værelset. Han ga jordmoren 1 minutt til å vaske barnet. Så tok hertugen den lille gutten i armene og marsjerte ut i den store hallen for å vise ham fram. Hertugen ville la hele landsbyen få vite at han endelig hadde avlet et friskt barn av hanskjønn. I hele landsbyen Cliveden sluttet folk å arbeide for å delta i festlighetene på høytidsdagen som den unge grevens far hadde beordret. Verb er en stor ordklasse. Og når Julia Quinn skal velge et verb, så er hun veldig bevisst. Hun oppnår 2 ting med måten hun bruker verbene på. Hun driver historien fremover, og hun beskriver personen som gjør en handling på en veldig god og presis måte. Verbene forteller mye på liten plass. Så basert på de utdragene jeg nettopp leste, så skal jeg komme med noen eksempler på at et kort verb kan fortelle mye om en person. I løpet av de første utdragene så bruktes ordet avle om å føde et barn flere ganger. For en moderne leser så gjør dette at vi tenker litt sånn, ok, avle fram et barn. Når vi hører ordet avle, så tenker vi jo på dyreoppdrett, ikke noe som mennesker gjør. Og dette er nettopp poenget. Her vises det at for hertugen så handler dette om å avle fram, om å lage en arving, og ikke om noe mer enn det. Du trenger egentlig bare å se på verbene Quinn bruker for å forstå hvordan hertugen er. Du får vite at hertugen beordrer festligheter, at han trenger seg inn i rommet når fødselen er i gang, og at han gir jordmora 1 minutt på å vaske barnet, som om han vet hva barnet trenger etter det har blitt født. Dessuten får vi vite at han marsjerer ut med sønnen, og at mange av hertugens kamerater har måttet lide seg gjennom å få døtre. Og det å prøve å bli gravid blir beskrevet som at hertugen gjenopptok sin streben. Ikke særlig romantisk, altså. Hertuginnen er lite til stede i boka, men når hun omtales, så ser vi at det brukes mye mykere ord. Når hun dør etter fødselen, så står det at hun gled videre inn i evigheten. Når vi skriver, så er det veldig lett å bruke de mest tilgjengelige og lette å tenke på verbene. For eksempel forskjellige versjoner av å være og å bli. Men som vi ser hos Julia Quinn, så kan faktisk valget av verb forandre veldig mye en tekst. Det kan tydeligere kommunisere det du vil kommunisere hvis du skriver en skoleoppgave for eksempel, og det kan også beskrive en karakter hvis du jobber med en historie. Så neste gang du skriver, gå over teksten din hvis du har litt tid etterpå, og leit etter verbene. Tenk på hva slags verb du faktisk har brukt, og se om det kanskje finnes noen mer presise verb du kan bruke her. Når du finner det verbet som passer skikkelig godt til handlingen du vil beskrive, så får du nemlig mye mer punch i teksten. Sportsjournalister kan den kunsten å bruke rett verb til rett tid. Bare tenk på hvor mange forskjellige ord det finnes for å score med fotball. Og det er jo selvfølgelig noe jeg ikke har tenkt på før, for jeg ser ikke så mye på sport, så jeg må jukse litt her. Hun skjøt, pirka, dundra, bredsida, måkte, krangla, skrudde, helsparka, lobba ballen i mål. Jeg mener ikke at du skal sitte med synonymordboka klar mens du skriver og slå opp hvert eneste verb.
Det kan dessuten føre til at du får en veldig kunstig tekst, og at du ikke helt klarer å finne din stemme og din måte å skrive på. Noen ganger er rett og slett de enkle verbene de beste. Andre ganger finnes det derimot noen litt mer presise verb som kan gjøre teksten din mye bedre. Når du skriver, så vil du gjerne engasjere leseren din. Det er noe forfatter Erika Fatland er god på. Og du kan stjele hennes triks for å engasjere leserne like mye i din tekst.